Stop. Får han det på jord, ja. Det er en ny ting han kan gjøre. Han kan bare hente i sengen til deg. Nei, jo, men... Det var en helt annen ting de har begynt med. Så nå kan han bare bruke energien sin på å hente dem. Hente dem inn, og så får de ut igjen. Det er ypperlig. Ja, ja. Så du hvordan han stoppet når han har skjønt henne hvor? Klart den. Rolig, rolig, rolig.